igjen. Jeg prøver igjen. Så. Oi. Jeg sitter bare i trappen. Du sitter i trappen, ja. Skal du tale om for mamma hvem alle de her er på korten? Hvem er det her? Det er gammel mormor. Gammel mormor. Og hvem er det her? Mamma. Ja, og hvem er det der? Mamma. Ja, og hvem er det her da? Lisa. Er det Lisa? Det er mormor. Ja, der er mormor. Hvor duktig du er. Hvem er det her da? Mamma. Mamma, ja. Ja, hvor duktig du er. Du, skal vi ta etter litt frukost? Ikke kameran. Skal du si hei til kameran? Og sen äter vi frukost. Skal du igjen slenge på